Sefa, Sima. Super flink, jeg fant at du har kommentert her at du var på Jalsberg og drev å danse etter musikk, så jeg er veldig imponert her. Da fortsett litt med Sima. Jeg gjør det. Får vi vinke og applaus og alt mulig her? Ja, jeg ser det er veldig bra. Da hilser jeg å si alt takk her. Da gir jeg meg.